Hei folkens, velkommen til Mini Fiskeflur og Bluesman Cabin. I dag så er det Beth Hart og Joy Bonamassa jeg hører på. Jeg har også hørt litt på litt norsk, Sissy Cowboys. Det er også helt knall. Men nok om musikk, fluebinding. Jeg la ut bilder av flue her om dagen. Jeg har noen bokser og noen svære kasser med gamle fluer jeg samlet opp mellom helt til jeg drev fra ungdommen. Så jeg samlet alt av gamle fluer. Så tok jeg fram denne gamle her igjen. En kule hue, jeg fisket jo mye vått før. Og på mitt stillevannsprosjekt neste år så skal jeg fiske mer med litt sånne lure skauflur, type streamere. Våtflur av type kule hue, sånn som dette her. Imiterer litt igle, tenker jeg. Og det kan rett og slett bare være en attraktorflue. Men greia er at den fisker. Det er jo, jeg har jo så sykt trua på påfugl, at jeg har det i mye av våtfluene mine, til og med tørrfluene. Sånn som Leatherman har jo funket sykt bra i år, jeg har fått mye tilbakemelding på den flua. Så det er jo kjempemoro. Ok, til denne. Jeg har ikke noe navn på den, så jeg tenkte jeg skulle kalle den navnløsen. Krok. Jeg kjører Arex tradisjonell lymfe. FW560. Solid, kjempesterk krok. Litt blytråd, det er valgfritt også, men jeg legger noen runder. Det er denne 0,15. Ribbinga, det er ultravire, UTC kobber. Bindetråd, det er Semperfly eller annen svart bindetråd. Kan også bruke rød, det kommer jeg tilbake til. Halen, Marabu. Jeg bruker spissen på Marabuen, og så tar jeg også, tar vare på denne kløpper av spissene, tar jeg vare på disse her. For disse nedre fibre her er mer fluffy, så jeg legger gjerne en dert med dem over. For tuppen av line en fjør holder ikke. Så legger jeg kanskje litt annet her. Det blir litt ekstra blubb i vannet. Kroppen som sagt. Fint material. Hackle. Litt soft hackle. Jeg bruker denne whitening nakken her. Diverse typer. Hand cape. Dette skal egentlig være svart, men er litt lysere. Denne kan du bruke vanlig svart hane, ta litt store hackler, de bakre hackler som er litt fluffy. Spiller ikke så stor rolle. Ja, har jeg fått malt den flua der da? Ja. Men uansett at denne her sånn på intermediate line er ganske giftig. Tviste denne, også når du stopper å tviste inn litt sønketid, så går den ganske ned sånn med huet først. Samme som disse driver og binder om den som jeg fisk har gått med. Vollebøggerne, samme når du gir dem sønketid, altså. Det virker litt giftig på fisken. Ja, og tviste og variere, det er akkurat som sjøfiske, variere inntrekka, men ofte litt sakte tvisting inn. Hvis dere ser igler på skaven, så kommer de gjerne sånn litt bølgete sånn, og har litt daletid, men daler ikke mye, men veldig sakte svømming, så litt rolig twisting er ofte giftig. Men fremover, jeg har jo mitt stillevannsprosjekt neste sesong, bare fiske stillevann. Så jeg tenker litt på denne kanalen, jeg har en del filmer jeg skal begynne på å lage på nytt på grunn av ræva kvalitet, noen av de første filmene. Så jeg lurer rett og slett på, ta en sånn boks, bygge den opp akkurat som min egen tørrflueskauboks. At jeg kan lage egen mappe på YouTube, hvor jeg merker rommet med de forskjellige fluene. Og vi tar for oss ei og ei flue, som skal fylle denne boksen. Jeg er ganske sikker på, hvis bare denne boksen her, med de fluene fra mine fiskefluer, så kommer den langt på skauen med tørrfluefisket sitt. Det er jeg ganske sikker på, så hvis dere er interessert, så selg meg gjerne noen meldinger eller mail eller kommenter. Mailen min ser dere der nede. Så kan dere komme med forslag også, så kan vi se litt på det. Skal jeg prøve å figurere at jeg må ha litt hjelp til den YouTuben, for jeg skjønner ikke tyttebæra. Jeg har laget mapper og sånne ting. Men det tror jeg kunne vært litt kult å lage en egen boks bare til tørrfluene. Ta for seg er jo ei flue i forskjellige størrelsene. Sånn. Ok. Da tar vi oss og binder navnløsen. Ok, folkens. Da er vi tilbake igjen. Vi setter kaffekoppen der. Da skal vi ta oss og binde denne
navnløsen her. Da har jeg gjort klar en krok med kulhue. Nå er jeg tom for kulhue, så nå må jeg ut på shopping i morgen. Sett av deg der. Sånn. Der. Bing! Oi, nå har jeg glemt å slå av musikken. Det får gå for denne gangen. Da tar vi noen få runder bly. På den måten her. Det er ikke lange parter vi skal ha nå. Sånn, det holder. Sånn. Der. Setter vi den godt inn i der. Så. Låser vi. Kan godt ta den over. Nå tar den veien der. Kan også bruke lynlim. Men det gidder jeg ikke i dag. Sånn. Oi, backlash på morgenen. Skal vi sette den. Sånn. Der. Sånn. Da sitter dette som støpt. Så. Da er det hale. Da har jeg en fersken her. Da kan vi ta... Vi vil ikke ha den så veldig lang, men der omtrent. Og så legger vi en liten dert med litt fluffy oppe etterpå. Så jeg tar veteren. Mye lettere å binde inn. Sånn. Der ser vi lengden. Veldig godt. Jeg vil ha den omtrent der. Så da... Oi, sånn. Da har du tullet i fart. Sånn. Kolper av. Lettere å jobbe med. Sånn. Der er lengden omtrent riktig. Fester vi inn der. Inn mot. Der sånn. Så får vi en fin overgang. Der. Holder den opp mot vårs. Da slipper vi at det blir... Den legger seg skjevt på kroken. Dit. Yes, det ble bra. Går jeg tilbake igjen. Klipper vi denne. Nå er det nye låta til Sissy Cowboy som går. Der. Så går jeg ned og tar litt av dette fluffy greiene nederst. Skap litt ekstra liv. Så da tar jeg den bare i fingeren sånn, og river av. Sånn som det. Der ja. Jeg veter den. Så legger jeg den javnt. Der. Sånn. Nå kommer det litt fluffy, tar og fjerner dere. Sånn. Binder vårs ned mot der vi avsluttet sist. Dit omtrent. Det blir bra. Sånn. Går vi fram. Så fester vi inn ribbing. Sånn. Legger den inn på min side. Der. Sånn. Der. Ligger den fint. Så skal vi ta på føren. Jeg tar noen trend frem til dit. Og da skal vi legge hackle på det andre partiet. Så da bruker jeg to fibre. Sånn. Da legger jeg dem med spissen mot hverandre. Sånn. Så klipper jeg spissene, sånn. Så legger jeg den inn her. Sånn. Frem til dit omtrent. Som dere har sett meg før, så hender det dette blir litt, for jeg er så trassen å bruke klemme, men jeg bare begynner. Sånn. Så er det bare å gamble på at det er langt nok. Dette går som en drøm, det. Dit omtrent. Låser.
Normalt så går jeg en runde inn her. Da holder han enda mer. Sånn. Juklevors mellom der, dit. Vi tar der. Så tar vi ribbingen motsatt vei. En tørn. Jeg tar litt javne, fine tørn her, sånn. Dit. Vi tar et par støttetørn mens vi fester. Nå kommer den ingen vei. Der. Oi. Sånn. Så. Kom igjen nå. Nei, men i all verden. Da bruker vi den andre saksa. Vil den ikke, så skal den. Sånn. Binder vi ned den der. Sånn. Da har vi et fint parti her til hackle. Sånn. Dere kan også velge å kløppe over, under og på sine. Men jeg liker litt fluffy. Men med tanke på vannymfer, så kan det kløppes over og under. Så får den litt pulserende greier på siden. Ok, da bygger vi et fint fundament her til hackle. Sånn. Der omtrent, tenker jeg. Ja. Da finner vi et passe hackle. Jeg vil ikke at den skal være så mye lenger enn til krokspissen. Så vi får se hva vi finner her. Vi ser her. Nå er det Harry og greier. God gammel musikk. Den tror jeg blir bra. Den tror jeg blir fin, ja. Da tar vi av fluffen. Sånn. Klarer hackle. Sånn. Det partiet der skal holde lenge. Sånn. Se der. Holder. Klipper der omtrent. Fester den inn her. Sånn. Der. Og nå er greia om den er lang nok til å holde med fingeren. Det tror jeg går. Så må vi stryke bakover. En turn. Holder der. Stryke bakover. Der. Stryke bakover. Så dette legger seg pent. Der. Siste runda. Der. Låser. Holder det stramt. Der sitter den. Sånn. Der. Så bygger vi litt over siste tørna der, for at dette skal sitte ordentlig. Der. Der. Tenker jeg vi har den. Sånn. Det ble et ganske greit kragehakel. Så skal jeg bare dekke over den siste partiet her med sånn. Litt ned der. Sånn. Der. Dette er gul. Går han å legge inn flash i halen, men jeg pleier aldri å gjøre det. Vi finner hvor er du. Du er der. Sånn. Sånn. Avslutter. Så, lakk. Viktig. En der.
bare heve på litt, bare pass på at du ikke får for mye på hekkelet. Sånn. Der. Der tror jeg vi i mål. Sånn. Navnløsen. Effektiv flur på skaven. Imiterer igler. Vant rask, samt attraktorflue. Da takker jeg for at dere følger med på kanalen min. Abonner gjerne. Del også hvis det mulig. Så ses vi igjen plutselig. Takk for meg.